Da var det klart for en ny videolog, og denne uken tenkte jeg at jeg skulle vise dere noen treningsøvelser som man fint kan gjøre ute eller hjemme på stuegulvet. Sommeren nærmer seg, og det er deilig å flytte treningen ut. Så siden det var så fint vær i dag, så tenkte jeg at det var det vi skulle gjøre. Denne øvelsen kaller jeg for monster walk, og da bruker du en sånn strikk. Ser veldig enkel ut, men det er fryktelig tungt faktisk. Så vi plasserer strikken nede rundt anklene. Nå er strikken slapp, så vi skal ta et godt steg ut. Cirka skulderbredde. Så skal vi holde beinet her, mens vi rett og slett går veldig små skritt fremover. Viktig her nå at ikke vi subber beina, men at vi går gode skritt fra hæl til tå. Her kan vi også variere. Kan vi starte og gå rolige skritt, og så kan vi øke tempo. Kan vi gå rolig igjen og øke tempo. Veldig fin øvelse for egentlig hele utsidebein. Du jobber fra ned i leggen til opp i setet. Men husk, dette er en melkesyreøvelse, så det er ikke gi deg med en gang det, du kjenner det litt. Det er bare å bite tennene sammen. Denne øvelsen kaller jeg for sumo walk, og da bruker vi også den lille strikken. Da plasserer vi strikken rett under knærne. Herfra skal vi ta et lite skritt ut, i tillegg til at vi setter oss ned samtidig. Så det vil se slik ut. Viktig her at du skal tenke på at knærne dine skal være over tærne dine til enhver tid. Jeg vil ikke se det her i bånd, men knærne godt ut over tærne. Jobber du i bein og i rumpa. Så. Går du x antall skritt ene veien, går du samme antall tilbake. Da skal vi gjøre en øvelse som heter glute bridge, eller på norsk bekkenhev. Denne kan gjøres både med og uten strikk, så jeg kan vise uten først. Da starter vi med å legge oss ned på bakken. Clouet her nå er at jo lenger ut vi jobber med bena, også jo lenger ligger ut vi har hælene, jo mer bakside lårdominant blir øvelsen. Her. I dag har jeg lyst til å ha fokus på rumpe, så da tar jeg hælene mine nærmere rumpa. Ikke press det tilbake, men der det føles naturlig. Og skal vi rett og slett dytte bekkenet opp og skvise rumpa på toppen. Rolig ned. Opp. Clouet her er å ikke ha noe pause i bånd, så rett opp, rumpa toucher bakken og rett opp. Rumpa toucher bakken, rett opp. Fint kjøre 20-30 repetisjoner. Hvis vi skal gjøre denne med strikk, plasserer vi strikken rett under knærne. Slik. Forskjellen nå er at vi vil aktivere mer i utsidelår og mer i utsida av rumpa. Fordi strikken vil dra knærne våre inn, så vi må jobbe i utsida for å holde knærne på plass. Samme her, jo lenger ut vi har bena, jo mer baksidedominant blir øvelsen. Jo nærmere vi har hælene til rumpa, jo mer rumpedominant blir øvelsen. Så viktig her, knærne godt ut, og vi gjør akkurat det samme. Push opp bekken opp og skviser rumpa på toppen. Opp. Rumpa toucher så vidt ned i bakken, og rett opp igjen. Veldig, veldig, veldig fin øvelse. For rumpa kan også brukes på beindag eller rumpedag på gymmet. Veldig, veldig fin aktiveringsøvelse. Da skal vi ha en øvelse til på bena, og det er gående utfall. Det gjøres ved å ta et lite skritt ut. Det er på en måte å finne riktig lengde. En tommelfingerregel her er at vi skal ha 90 grader i den vinkelen her, og vi skal ha 90 grader i den vinkelen der.
Viktig her også at vi ikke, at kneet ikke går forbi tærne. Så jeg vil ikke ha det fram her. Bak her, 90 grader, 90 grader, overkroppen på plass. Så, vi går med ett og ett bein. Viktig her også å tenke på at man skal gå rolig og kontrollert ned, så ikke vi kliner kneet nedi. Nå er jeg ute på gresset, så det gjør ikke så vondt, men er du inne på stuegulvet, så kan det bli ubehagelig. Tenk at du har et egg liggende under der, som du skal røre, men ikke knuse. Så, veldig rolig, kneet toucher så vidt, opp og sammen. Det finnes mange variasjoner av utfall. For å gjøre det litt mer utfordrende og jobbe litt mer med pusten, få økt pulsen litt, så tenkte jeg også at vi skulle gjøre en hoppende versjon. Så, da jobber vi på stedet. Vi hopper ut i en utfall, splitter beina, opp og rett ut. Samme her, rolig kontrollert ned, så kneet ikke deiser i bakken eller stuegulvet. Da har vi vært gjennom noen øvelser i vår utetrening. Dette er da del 1. Neste uke kommer del 2, så følg med. Give me 10.